Vil du vite hvordan det mulig å starte på nytt igjen? Ja, da burde du se dette programmet her. For i dag skal vi møte en kar som heter Jan Olav Hansen. Han har fått det til, og så mislyktes, men livet var ikke slutt av den grunn. Jan Olav, ja. Du har en kjempespennende historie. Mm. En krevende historie. Jeg holdt på å si, det ikke mange som hadde overlevd det du har vært igjennom. Nei, det det sikkert ikke. Det Og det takker jeg Gud for at de overlevde, da. Men det ingen selvfølge, så mange ganger når jeg deler vitnesbyen min, så pleier jeg å si ikke prøv dette hjemme selv. For det ikke sikkert det går like bra. Riktig. Sånn at det ikke noe automatikk i det, så... Fortell litt om barndommen din. Og... Ja, jeg vokste opp i et greit hjem, sånn, ikke noen problemer og sånn, men tidlig i ungdomsåret, så jeg hadde vanskeligheter med å få kontakt med mennesker da. Mm-hmm. Og følte meg litt sånn mindre verdig og i forhold til ting. Og så begynte jeg å stjæle penger hjemme for å kjøpe med venner på skolen da. Og sånne ting. Og det utviklet seg etter hvert. Og så drev faren min og puttret han i kjelleren da. Og så begynte jeg å stjæle fra han da. Hjembrent. Og sånn. Og etter hvert. Og så... Ja, så dro det seg bare på med året, kan du si. Og så kom jeg inn i et miljø, fikk jeg kontakt med et miljø som ikke stilte krav, men som bare tok deg imot som du var. Og det opplevde jeg som litt befriende, fordi jeg sleit med å få kontakt. Mm. Men det var da et rusbetynget miljø, så i 15-16 års alderen så begynte det å gå galt, kan du si. Jeg møtte deg noen år senere. Da var du allerede ganske hardt ute. Ja, det gikk fryktelig fort, det gjorde det. For det, ja, det var disse problemene på en måte som jeg hadde med mindreverd og forkastelse på en måte. Det var veldig slitsomt, og det eneste måten å få det vekk på, det var liksom å ruse seg. Så da dyttet jeg i meg alt som gikk, kan du si, og dyttet i seg fra stoff til... Og da var ikke, på den tiden var ikke stoff så utbredt på 1969-70 som det er nå, men det fantes allikevel da. Mm. Sånne ting, så ja... Ja, det var så langt tilbake dette her. Ja, det begynte i 69-70, så... Ja. Mm. Så. Men så på et eller annet tidspunkt, ja. Så kom du bort til en kar. Ja, og det var i 1977, det husker jeg godt at det var da, i august, fordi at det var det året Elvis død. Ja. Sånn at, og da var jeg på Blå Kors i Fredrikstad, og da kom Jan Åge og så noen til, eller to til var det vel, på besøk da. Og de begynte å vitne for meg, og delte Guds ord og sang og sånn. Og da, for første gang i mitt liv, så opplevde jeg Gud på en... Jeg forsto ikke ordentlig hva det var Gud, men jeg opplevde noe som gjorde at jeg ville være annerledes, noe annet, noe som ikke var av denne verden på en måte. Mm. Sånn at når jeg kom opp på rommet etterpå, så hadde jeg akkurat kjøpt meg Nytt alle menn og Kriminaljournalen. Mm. Og med en gang jeg så det lå på bordet, så kastet jeg dem i søpla, for sånt ville jeg ikke ha. Så jeg var liksom stadig, jeg opplevde noe, men det ble liksom, og det varte en stund. Og så en dag på jobben så kom jeg til å banne, og da var det over. Ok. Da tenkte jeg, har jeg vært kristen, så var det slutt nå. Mm-hmm. Jan Åge, du møtte han altså i 77. Ja. Men du har egentlig alltid hatt et hjerte for den som har slitet, ikke minst med rus. Ja, ja, det har jo vært sånn. Hvor fikk du dette fra? Jeg vet ikke. Det har bare vært sånn. Og det begynte jo med at jeg gikk mye ut og vitnet om Jesus. Og delte traktat der. Og så ble jeg jo kjent med i pinsebevegelsen, som var mer kjent i rusmiljøet da. Og hun sa til meg da, kan ikke du bli med og besøke noen på Blå Kors? Og da fikk jeg et ord først. Jeg husker ennå, jeg har det slått opp her. Mm-hmm. Jeg kan godt lese det, ja. Hvis det er tid for det. Mm. Og det viste seg å være Jan da. Ja. Jeg ble kjent med han. Og for det, Guds ånd hadde gitt meg et ord, vet du. Og det var egentlig profetisk. Egentlig. Og det var tydelig at det berørte deg veldig, Jan. Jeg vil gå foran deg og jevne ut det bukkede landet. Bronseportene vil jeg sprenge stykker og bommene av jern. Vil jeg hogge av. Jeg vil deg skatter i mørket og rikdommen som er skjult på hemmelige steder. For at du skal kjenne at jeg er Herren som kalt deg med navn. Er Israels Gud. Det fikk jeg. Og det var tydelig at det berørte veldig sterkt da. Og da ble jeg kjent med Jan og da opplevde han det, at det var veldig
Guds ånd berørte meg. Mm. Mm. Ja, så var du berørt av Guds ord og Guds ånd, og vennlige folk som faktisk var interessert i deg. Men hvordan ble du frelst? Ja, nei, det gikk jo fortsatt 3 år da. Jaha. Før jeg en søndag, en som var, hadde blitt frelst, en fra miljøet fra før, som spurte om jeg skulle være med på møte. Så sa jeg, du hør nå her, Jon, sa jeg. Jeg har med problemer nok om ikke jeg skal bli religiøs også. Men allikevel så havnet jeg på møte da, i baptisten i Fredrikstad. Mm. Og der tok jeg mot Jesus. For første gang så hørte jeg evangeliet forkynt da. Mm. Og plutselig ble jeg overbevist om at det er det jeg har manglet hele livet. Jeg har aldri prøvd å gitt Gud en sjanse til å bevise om han finnes og elsker meg, og det gjorde jeg der og da. Og opplevde akkurat som byrden etter mange år bare forsvant da. Så sa de til meg, nå er du en ny skapning, Kristus, en ny skapning, sa jeg. Liksom og blingsa. For jeg visste noe hadde skjedd, men jeg ny skapning. Skjønte ikke det da. Nei. Og så kommer en mann bort til meg som jeg aldri har sett før. Jeg bodde jo på gata da. På gata? Ja, ja, jeg hadde bodd på gata i flere. Jeg bodde i et gammelt vognskjul ute på Trossvik i Fredrikstad da. Hadde ikke noe sted å bo, så... Og så kom det en mann bort til meg etter møtet, etter at jeg hadde tatt imot Jesus da. Og sa han, du skal flytte hjem til Vårs, du, sa han. For det har Gud sagt, og det var Gunnar Johannesen da. Så jeg flyttet hjem til Reiden og Gunnar Johannesen. Og de hadde 5 unge fra før, og så fikk de sjette, og han var verst. Han var den mest krevende ungen, kan du si. Ja. Og der bodde jeg da i 6 måneder, og så traff jeg jo deg, og så begynte jeg å reise på Team Ronald, og så... Mm. Så da gikk det slag i slag, ja. Og det utviklet seg ganske bra for deg. Ja. For du ble senere en forkynner, ja, ja, ja. Ble aktiv med Bibelen, jeg husker deg godt, vet du. Ja, ja, ja. Og du ble til og med pastor. Ja, det stemmer det. Og noe som jeg vil ta med, det er altså noe av grunnlaget ble lagt da. I baptistkirken hos Reiden og Gunnar opplevde jeg omsorgs- og kjærlighet. Men når det gjaldt den åndelige siden, den som virkelig var mest betydningsfull i mitt liv i den perioden, det var Asbjørn Skjortnes. Aha, og han kjenner jo her. Ja, han kjenner det her, og han sa det blant annet, jeg prekte alle prekene mine for deg, sa han. Jeg har ikke sett på maken for en hunger etter Guds ord. Men liksom han var, jeg var hos han, for han var sivilarbeider i baptistkirken den perioden, og jeg var hos han nesten hver kveld, og han tok fram og sa, du skal ikke lese hva som helst, Øtte. Jeg skal fortelle deg hva du skal lese. Som ga meg bøker som på en måte hjalp meg å forstå den nye identiteten til Kristus, hva som hadde skjedd og alt det der. Mm. Ja. Jeg husker at du skrev en bok blant annet om noe farsbild av Gud eller noe sånt. Ja, jeg har skrevet et hefte som heter Du har gjort dette med Kristus. Mm-hmm. Og så var det Du er verdifull og høyt elsket liten bok. Og så er det en annen bok som heter Bli kjent med Gud din rette far. Og så er det en bok til som heter Ny fødsel, ny identitet. Så det betyr dette her var du godt inni. Ja. Du kjente godt til det, du levde det, og var en del av det. Ja, ja. Men så skjer krisa i livet, som alle mennesker kan oppleve. Ja, ja. Hva skjedde med deg? Nei, altså, jeg ble skilt da, kan du si, og ekteskapet gikk i stykker. Og så åpnet jeg meg for noe av det verste som finnes, og det er selvmedlidenhet. Jeg ble sittende og syntes synd på meg selv og greier og masse sånne ting da, og gravde meg inn i min egen lille verden. Og i stedet for å bli der jeg var, så flytta jeg hit østover, og det var en bombe. Ja, rent fysisk. Altså, du bodde på Sørlandet, hadde det egentlig ganske bra der. Ja, ja, ja. Folk var opptatt av at du hadde et miljø som tok vare på deg, og som du kunne være en del av. Flytta østover. Ja, jeg var jo pastor der, og det var en voksende menighet, og det vokste, og vi hadde trivdes veldig godt. Mm. Men så flytta jeg, kan du si, og da gikk det bare noen måneder, så gikk det fryktelig galt i 1991. Mm. Ja, 91 var det, sommer 91. Ja, riktig. Så det var en tragisk sommer for deg. Ja, det var det. Og da var det kast i kast, 2 ganger ut og inn av fengsel igjen. Og så i 1996, når jeg kom ut fra fengsel da, så gikk det rundt for meg. Det betyr du ble psykisk syk. Ja, ja. Alvorlig syk. Ja, alvorlig psykisk syk. Og da ble jeg lagt inn på VUM først da, og så senere på noe som heter Kolstad oppe ved Sarpsborg da. Mm. Det er noe som bo- og behandlingssenter, eller egentlig en plass hvor du plasseres uten noe mål og mening, og uten håp om... Ja, egentlig for langtidsoppbevaring. Ja, det var det det var. Så, mm. så. Men tida gikk jo... Ja, du Jan Åge, du har jo liksom vært en del av hans liv. Du fortalte forresten at han ble helbredet ved en anledning. For å gå litt tilbake i livet hans. Ja, og for rett etter han ble frelst, så fikk jeg noe gulsot. Og som du sier selv, hadde jeg fått gulsot da jeg gikk på kjøret,
så hadde jeg bare ikke brydd meg noe om det, og da hadde jo døden inntruffet. Men han hadde jo brødre som vi kjenner i dag, og Asbjørn blant annet, og Tom. Og Tom jobbet på sykehus, Tom Fjell, og da Jan ble innlagt, så var han jo helt gul. Mm. Men Tom har jobbet jo der, og han stakk innom innimellom, men han måtte jo ha på seg sånn drakt da, som smittevern. Ja. Og hva var han gjorde, Jan? Nei, han kom jo inn da, kan du si, og jeg husker det han sa hver gang, han var 2 eller 3 ganger inne den uka jeg lå der da. Så sa han det at, Hansen, sa han, det er sant at du er gul, men du skjønner den virkelige sannheten, Hansen, sa han. Det er at den sykdommen djevelen og den gulsoten djevelen vil prøve at du skal ha, den har Jesus tatt på seg, amen. Og da gikk det en uke, og natt til fredag, for at jeg fikk ikke sove om nettene, det stakk som mabber under, og jeg var gul og plaga, så sovna jeg torsdag kveld og våkna opp fredag morgen helt frisk. All gulhet, alt var borte. Og da begynte kampen med legene. For de trodde ikke det de så? Nei, for de hadde nettopp tatt en prøve på torsdag, som var dårligere enn den første. Ja. Så de hadde sagt til Reidun og Gunnar, de ville ikke egentlig si det til meg, men den var veldig dårlig, og dette er alvorlig. Og der kommer jeg og sier på morgenen fredagen at jeg er helbredet. Så de nekta å ta prøve før mandag. Men da tok de prøve? Ja, og da sa det har vi skjedd noe her. Så da ble jeg skrevet ut da. Så da var du frisk? Ja, og så fikk jeg beskjed om å komme tilbake en måned etterpå for å ta prøve, og det gjorde jeg. Og så tok jeg prøve, og så ventet jeg en stund, og så kalte legen meg inn, og så sa han det. Det har vært mye dritt her på sykehuset i dag, sa han. Og da hørte jeg djevelen si, og nå kommer det verste. Men så sa han, det har vært mye elendighet og dritt her i dag, men dette, sa han, det er det beste jeg har sett, sa han. For hvis ikke du ruser deg noe mer, så kan du ikke se engang at du har hatt leverskade, sa han. Den er helt fin. Ja, riktig. Amen, ja. Så klart du, Terje. Det er at da Jan ble innlagt igjen, så har jeg jobbet i psykiatrien i 40 år. Og tilfeldigvis... Ja, for nå går vi tilbake til den perioden hvor han fikk tøft. Ja, han ble lagt inn. Ja, da, så vi bare hopper. Ja, riktig. Da han ble lagt inn i psykiatrien, etter å ha vært frelst i mange år og tjent til Gud og sånn, så skjedde jo det som du fortalte. Mm. Og tilfeldigvis... Så var jeg innom den avdelingen. Jeg pleide aldri å gå inn der sånn uten hensikt, liksom. Tilfeldigvis så var jeg innom der. Og da kommer Jan inn døra. Mm. Dårlig, syk, alvorlig syk. Veldig syk. Mm. Så da ble jo jeg snakkende som han og ble med inn på rom og sånn. Selv om ikke jeg jobbet på den avdelingen. Det var innkomsten da. Mm. Og da forteller han meg senere da. Jeg hadde egentlig bestemt meg for å ikke snakke med noen sånn. Så møtte jeg deg. Da sprakk jo hele greia det. Da sprakk. Var det en del av selvmedlidenheten på en måte? At du liksom... Jeg liksom lokker meg inn, for det er ikke noe hjelp å få, og ingen forstår meg, kan du si. Ja. Så jeg kan liksom ta være og si noe. For det jeg sier blir gærlig allikevel, liksom. Ja, så det var liksom sånn. Og så var jeg så dårlig, og at jeg følte jeg hadde ikke noe overskudd til å si noe som helst, da. Kan du si. Ja. Men godt du traff Jan Åge, da. Ja, det var jo greit, det der, og sånn, og... Så senere så kom hun inn til oss, der jeg jobbet. Jeg ble flyttet noen ganger fordi, at, som papirene mine sier, det var alvorlig sinnslidelse da. På grensen til schizofreni og måtte passes på, står det i journalen min da. Mm. Men noe annet som er litt sånn vittig i journalen, det er denne lege har skrevet, han framstår som en enkel liten sjel. Han gjør godt rede for seg, står det. Så liksom... Ja. Men midt oppi alt sammen, så... Ja. Men, og dette var det en stund, altså fra 1991, som du da ble skilt. Ja. Og nå snakker vi om hvor lenge var du dårlig? Eller hvor lenge var du på... Selve dårlig var jeg fra 96, da jeg slapp ut av fengselet, til 97, oktober 97. Mm. Jeg ble skrevet ut da fra Kolstad, da, eller reiste der til Bergen kontaktsenter, rehabiliteringssenter, Rusmiddelbruket. Og der skjer det noe med deg? Ja, for det som skjedde jeg var på Kolstad var at jeg fikk enrom. Og så talte Gud til meg da noe jeg skulle gjøre. Jaha. Og det gjorde jeg, men enkelt hadde med bønn å gjøre. Ja. Gjorde jeg enkelt, jeg lå i senga mi fra 9 til 10 hver kveld og bare ba stille. Ja, for du kunne jo dette her i teorien. Du hadde jo skrevet bøker om det. Ja. Og nå...
Så jeg visste jo om det, jeg visste jo litt hvordan ting fungerte i åndeverden, og så når Gud sa det, så kjente jeg bare, ja, det er det letteste av verden. Og en gang husker jeg, og jeg ba kne og ropte til Gud, hvem skal jeg be for? Jeg kjente en trynge, vet du. Be for deg selv, gutt, du trenger det mest. Og så, for det var min situasjon da. Der, og så gjorde jeg, og så plutselig en dag så kjente jeg også, nei, nå, for da var det avtalt at jeg skulle reise til Bergen. Nå er det slutt på medisin. For jeg hadde medisin for å ikke være for høyt oppe, medisin for å ikke være for langt nede, medisin midt på, pluss for bivirkninger. Sånn du var rimelig... Ja, så jeg gikk rundt som en sånn zombie. Og så hadde jeg fått en bivirkning, så jeg fløy og viftet med den ene handen også. Hele tiden, sånn Parkinson-bivirkninger. Sånn at... Og jeg sa til sykepleier, nå skal ikke ha med mer medisin, ikke tale om. Ja, det ble du nok begeistret for, ja, tenker jeg. Ja, det var et rabalder uten like. Ja, for det var ikke lett. Nei, det var ikke det. Da ble jeg kalt inn med til legen og to sykepleier, og de gikk på. Du er avhengig av dette resten av livet. Vi kan ikke garantere ditt liv. Vi kan ikke garantere noe med deg hvis du slutter med disse medisiner. Vi vil ikke ha noe ansvar i forhold til det. Nei, men jeg skal ikke ha det. Så. Når jeg reiser herfra, så er det slutt. Jeg vil ikke ha det. Og jeg sa ikke sånn at jeg får så å si Herren eller noe sånt, men jeg var kjent i mitt innre at nei, jeg skal ikke. For du visste. Ja, jeg hadde fått en visshet om at dette er det her. Det var guddommelig. Ja, guddommelig. Mm. Men du må ta med deg en kassett og to resepter, sånn, ja, det kan jeg, men jeg kommer aldri til å ta dem, så det er jo helt klart. Og så ble jeg skrevet ut og kom til Bergen kontaktsenter, og så gikk det 3 uker. Og så satt jeg i sofaen i dagligrommet der, og så var det akkurat som en bombe gikk av på innsiden, det kan ikke forklare på noen annen måte. Det bare var, jeg satt bare sånn som jeg sitter nå, og så plutselig så kjente jeg det liksom, akkurat som en bombe altså. Og jeg strekte hendene i været og ropte, der forsvant det! Og så, åh, nå har jeg kommet hjem igjen. Så da var rett og slutt, ja, jeg holdt på å si, rehabilitert du da? Altså. Ja, og da var liksom, da, det var, liksom, jeg kan ikke forklare på en annen måte enn at, åh, nå er jeg hjemme igjen. Og han som satt tvers over rommet, han sa, hele ansiktsuttrykket ditt forandret seg, han sa. Ikke bare det, sa Trond Tevle, som er daglig leder der borte. Atmosfæren på senteret forandret seg sånn. Fordi at det var så tung psykisk da. Mm. Og legen hadde også sagt til henne, er dere sikre på at dere vil ta han? For han er så syk at dere må vite hva dere driver med. Ja, da, det er bare å ta han, sa Trond Tevle. Så. Bare for å skrive under, han var jo lenge på skjerming, vet du. Ja, det er der, hvis du har veldig dårlig fase, så er du på skjerming. Ja, det var... Og der satt jo Jan lenge. Ja, hvorfor er de på skjerming? Det er for at de skal beskyttes fra... Fra inntrykk og, ja, og finne ro, da. Da skal også... da alltid sitte noen inn hos dem, da. Ja, ja. Så jeg har suttet mye på skjerming i mitt liv. Ja. Ja. Og blant annet da Jan var hos oss, da. For jeg var voldelig og begynte å angripe de som skulle jobbe med meg, også, da. Og spesielt damer, kan du si. Sånn at det var, og det står jo i papirene at han drømmer om drap, voldtekt og elendighet, står i diagnosen da. Og, det var ikke særlig lesning. Nei, det var ikke noe særlig sånt. Det var flere mennesker som jeg har kjent fra før, Jarl Mannrock, kan du huske han? Kjenner du han? Nei, han var med Rona for mange, mange år siden. Og han hadde gitt opp, han trodde ikke det ble noen menneske av meg mer. Han hadde bare sagt til Rona, for han så meg, sånn, det kan du bare gi opp sånn. Det der, det er det verste jeg har sett. Men under prosessen så tenkte jo jeg hadde jo hele tiden tro. Ja, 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 ja. For jeg hadde fått det ordet, vet du. Ja. Og jeg tenkte, Gud har jo sagt dem at det skal gå bra. Så selv da han var ut på igjen og jeg møtte dem. Alt var helt svart. Ja, ja. Så husker jeg det ordet jeg hadde fått av Herren, vet du. Ja. Så jeg var sikker på at det, eller, ja, jeg begynte. Alle kjenner vel en viss kamp i en sånn situasjon. Ja, ikke sant? Vi kan jo kjenne anfektelse noen av deg. Ja, ikke sant? Altså, for å si det sånn, du balanserte jo på kanten av døden. Ja da. Intet mindre. Nei da, når jeg ser tilbake nå, så ser jeg jo, det var jo et mirakel. Og grunnen er at jeg hadde masse mennesker som ba for meg. Og det jeg ønsker jeg å si til alle også, altså at ikke gi opp noen, fortsett å be. Fortsett å be for folk, uansett hvor vanskelig det ser ut, for jeg vet at jeg hadde rundt meg kristne som ba for meg også, og det hadde sin betydning, selv om det ikke så sånn ut da. Ja. Magne Aker for eksempel var og besøkte meg på psykiatrisk, han fortalte, jeg husker ikke det selv da, men han var og besøkte meg. Og jeg satt der og spiste småkaker og drakk kaffe og sikla, og da sa han, da kom det over meg noe, Jan, sa han. Jeg slo i bordet og sa, Jan Olav Hansen, i Jesu navn skal du ut herifra!
Så det var flere som på en måte var med og sto med og hjalp da, så klart. Samtidig at jeg selv visste hva jeg måtte gjøre. Det var også et poeng, det at han ble skrevet av psykiatrien. Selv om han sa at jeg tar ikke medisiner, det i seg selv var et mirakel. Ja, for det er ikke så lett. Nei, for det, jeg hadde møtet et sted, og da vittnet jeg blant annet inn i preken da. Og da kom det en dame til meg etterpå og sa, jeg er psykolog, sa hun. Er du klar over hvilket mirakel det var? Hva da, sa jeg? At du ble skrevet ut når du nekta å ta medisiner. For det har vi ikke lov til, sa hun. Nei, riktig. Men det var Guds vei å få meg ut og opp på Bergkontaktsenter og så sette meg fri. Ja. Så må jeg spørre deg, altså, tida går fort her. Og jeg må spørre deg, hvordan har du det i dag, og hva har skjedd da siden den gangen du ble fri igjen? Og frem til i dag, for i dag er du i full jobb. Ja, ja. Altså, du er ikke en, for å si det sånn, en syk gammel mann. Nei, nei. Men du er høyst oppegående. Det går bra. Ja, da. Hva er det som har gått så bra siden? Jo, det er jo Jesus, klart, som har hjulpet, da. Men det er det at jeg har gått den veien som han ville jeg skulle gå, kan du si, da. Ja. Og latt han gjøre det han skal gjøre i mitt liv. Og som en sa også, det jeg lærte for eksempel av Asbjørn og sånn i begynnelsen, det lå i bunn på tross av ting, da. Så når jeg ble satt fri, så kom det opp igjen, disse tingene, hvordan du kan få ting til å fungere ved tro at du er en ny skapning, du er Guds rettferdighet. Ja, du fortalte meg i sted, du, ja, at det var noen som hadde bedt deg om å preke igjen, ja, ja, og du ble nervøs og litt engstelig. Og, men... Ja, det var daglig leder på gården, sa i morgen, Herren talte til meg, sa han, du skal begynne å undervise på samlingen i morgen. Hva for det, sa jeg? Jeg var så nervøs, jeg fikk nesten ikke sove om natta. Og jeg åpnet Bibelen på samlingen dagen etterpå, og så... Der var det igjen, vet du. Så jeg ble jo helt liksom, der lå det da, gaven lå der. Det bare fløyt igjen, og så begynte han å møte mens jeg bodde der borte. Og... Men likevel, hva er det du gjør i dag som gjør at du holder deg frisk? Nei, det er jo også å leve sammen med Herren da. Ja, hvordan gjør du det da, i praksis? Nei, gjennom Guds ord og gjennom bønn og ha fellesskap da. For det er klart at han elsker meg, og jeg elsker han, og den du elsker vil du være sammen med, liksom, da. Nå jeg har jo gifta meg igjen, og det er klart, jeg elsker henne, og da prøver jeg ikke å unngå å være sammen med henne. Jeg prøver ikke å se hvor lite tid jeg kan bruke med kona om dagen, liksom. Jeg prøver å bruke maks tid, og sånn også med Herren, da. At jeg bruker tid, uten at det er noe sånn anstrengende og pes over det. Det er bare at det har blitt en daglig en del av livet, da. Og det jeg synes er morsomt, Jan, var at da du var yngre, så fikk du diagnosen varig svekkede skjelsevne. Og det var feil diagnose. Det var feil diagnose, ikke da? Han skrev bøker, predikant, pastor, altså, er i full jobb. Det er ikke dårlig til å ha svaret svekkede skjelsevne. Da er vel mange som egentlig skulle vært under deg, men det bare forteller at selv eksperter kan ta feil. Ja, ikke sant? Ja, den gangen var det sånn, vet du. Husker vi kom i fengsel og sånn, har du mangelfullt utløk av varig svekka i år, eller? Ja. Alle vi. Du, Jan Åge, jeg må også spørre deg til slutt. Du som alltid har vært opptatt av å hjelpe kamerater og andre, for Jan er ikke den eneste du har vært med på å oppmuntre til et nytt liv. Nei da. Driver du med den da? Ja, litt grann. Det er jo noen jeg har kontakt med da. Men ikke på den måten. Før så gikk jeg mye i gatene, gikk på brygget der alkoholikerne satt og sånn. Sånn målet er jeg ikke lenger. Nei. Noen ganger så er det sånn, men... Jan forteller meg at du ble kalt traktaten, sa han. For jeg hadde alltid ment traktat, for det var lettere å få kontakt med folk da, vet du. Men jeg vitner jo mye om Jesus, og har jo noen som jeg støtter og hjelper litt og sånn. Men, så det er, du blir ikke kvitt det, vet du. Nei, det ligger det der så. Ja, det også ville fortelle om Jesus og gi folk evig liv og hjelpe dem. Hvis det er noen du kan hjelpe, så gjør du det. Gutter, tusen takk for at dere kom i studio her til oss. Jo, bare herlig. Og så vil jeg gjerne ha sagt det. Hvis du mener at du er ille ute, og at det ikke finnes noen sjans for deg, da burde du hørt godt dette på historien til Jan. Jan Olav Hansen opplevde at han var helt ute, fikk en sjans, brukte sjansen, men så gikk ting gærent. Han fikk en ny sjans. Jeg vil bare ha sagt dette. En ny sjans ligger foran deg. Amen. Takk skal du ha.
Amen. Amen. Yes.